På bane 2 så har L-Trofen skåret et mål med Stian Nikodemussen, og så har de også lagt på 2-0. Vi venter på målskåren her. Tonur til El Sotland, samme målskåret. Kampen på bane 2 over.
Troffen vant 2-0 over god gammel Årgan. Og på banen 1 så økte Marius Jørgensen på til 4-0, hans tredje mål i kampen. På bane 2 så gjør vi klar til en kamp i gruppe 1 i dameklassen. MS mot Frans Angels. Og Marius Jørgensen fortsetter å score, hans fjerde mål i kampen. 5-0 til Sortland. Nå til Sortland, Markus Åsland. Thank you.
Marius Jørgensen legger han til 8-0, hans femte mål i kampen. På bane 2 så leder Ebbes 3-0 over Frans Ajax. 1-0 Anita Jensen, 2-0 Grobæk og 3-0 Matte Botkevic i Mingen. Vedur til FC Sortland, Marius Jørgens sjette mål i kampen. Så er det Hulløy Futsal mot reservelaget i neste kamp.